Flatvatnet. Så det at vi bare tenkte vi skulle ta oss en liten runde rundt her ved, og så bare se. Se om vi finner noe som er verdt å filme. Se den ned da. Nei, vi kødder. Hva gjør du denne blir da? Jeg håper det. Jeg tror vi bare snur. Ja, skal vi bare gå opp til bilen? Ja. Ja. Jeg får huske nøklene! Kai! Vi går da! Nei! Kom! Tore, du har sett inn i! Det er helt stor! I bilen også! Ja, ja! Vi må sjekke om han er. Om han er. Så vi må tilbake igjen. Vi må tilbake igjen og se. Vi må faktisk tilbake igjen og se. Så vi kan føle. Ser du noe? Ser du noe inne? Nei, jeg ser ingenting. Jeg vet ikke om det er greia til henne. Men kanskje han bare ligger der da? Han dør? Fart litt bort i den.